Vær lyttet, gode venner, og velkommen til episode 2 av den superkreative, originale podcasten uten navn, gitt. Det har han ikke fått enda, men jeg har fortsatt med meg mine to flotte gjester i Nidal. Lolanti og Espen Marius Fjærvold. Nei. Det ble en sånn greie forrige gang at jeg lagde mellomnavn på gutta. Du likte ikke Kaspian. Nei. Ok, greit. Nei. Greit. Anyways, velkommen så mye. Vi har enda ikke kommet oss på Spotify, men det kan skje en endring på nå, så lenge du bare liker den videoen her og sier «Jeg vil ha dette her på Spotify». Jeg vil ha det på Spotify, ja. Jeg sa ikke at det var din tur å snakke. Men anyways, velkommen så mye. Dagens agenda, den er stappet full med mye overgangsgossip, rett og slett. Ting har skjedd for vår klubb siste tiden, det kan man trygt si. Du har på deg drakta for å representere. For å ta en liten oppmerksomhet rundt klubbene vi representerer i dag, så har jo du kjørt en liten Dortmund-variant. Yep. Første drakten til Haaland med Nide. Yep. Stemmer. Jeg måtte rette godt inn i skapet for min egen del. Jeg kjørte på med lokalklubben Åkrene. 7. divisjonsklubb, breddeklubb, spiller på gras. Så, hva rater den gutta? Hvis noen Rosenborg-supportere tar og screenshotter den Lillestrøm-logoen her og bruker mot meg, da blir jeg aggressiv. Det skal vi kan ha. Anyways, vi går egentlig rett på sak. Vi skal starte med denne velkjente odds-kupongen. Det er jo det som betyr, hvis du vil tjene penger, ikke hør på det her. For min egen del så fant jeg ut at på 9 kampene som første runde så hadde jeg 6 av 9 mulige riktige. Dida, hva endte du opp med? 6 selv. Du gjorde det, ja? Ja, bror. Eksperten vår FH, hva fikk du? 5. Og mer trenger ikke jeg å si. Hva hilset? Fraud. Sånn tar vi litt sånn svors nå, på sånn bordum til neste, på redigeringen. Skal jeg ta med at du sier? Det skal du ta med at du sier. Vi har jo også steppet opp ytterligere i dag, fordi denne påfuglen, nemlig Henning Myte, er jo med i regi i dag, og ikke minst stor takk til Emil Saglenrud i Megapixel, som er produksjonsansvarlig. Vi har det godt, gutta. Anyways, vi tar opp som en runden, starter med egentlig helgens store begivenhet, som mener jeg, Chelsea-Liverpool. Yes, sir. 1-1 ble det ikke. Jo. Det ble det. Det ble det. Det ble det. Det ble det gitt. Poengdeling. Poengdeling på brua. Og jeg er jo Chelsea-supporter selv, og vi satt jo og så kampen selv. Jeg skal være helt klink. Når det var 2-0 der, før var, da begynte jeg å tenke på osten jeg kom til å se til Busquets. For hva var det vi i forrige uke avtalte, Espen? Jeg blir Busquets på deg om Newcastle kommer over Chelsea. Og motsatt da. Vi skal komme litt tilbake til om gutta her har tatt og lyst til å endre tabelletipset sitt, som ikke er mulig for det er låst, men fått en del C-spørsmål også om det, og det er et veldig stilt spørsmål. Anyways da, hvor var du hen, Espen, når Chelsea-Liverpool sparket fatt? Da var jeg i mitt nye kontor i Oslo, hvor jeg har vært i helga. Hør på deg, ja, for du har drevet å skru til IKEA-møbler. Ja. Og du er sikkert dævende så stekende så støl i kroppen. Ja, jeg er ødelagt, rett og slett. Så jeg beklager hvis det er labert, det er energinivå, men ting må skje. Nå hørte jeg skjøtet, nå begynte jeg å spore av angående Premier League og sånt her, for Nidal også har jo breaking news. Du er jo skadet. Ja, jeg har fått et brudd i hånda. Stakkars Anna på lørdag, sier. Hva? Jeg er kødda, kødda. Jeg skjønte ikke. Sorry, wow. Der ble jeg litt sånn, jeg var varm i trøya igjen etter første podcasten, der ble jeg litt mer sånn grovis på meg, jeg beklager for det. Neida, Nida er fotballspiller på Nordstrand, og da ble jeg litt hatt for seg. Ja, vi hadde kamp mot Tammefest, eller ikke denne hjemmekampen, men bortekampen i hvert fall. Og så er det noen uker siden, så jeg har spilt med smerter i hånda. Og så tok jeg MR nå nylig, ja. I forrige uke, og så fikk jeg svar på det i går. Og da fikk jeg beskjed om å haste meg ned til legevakta, og få på den gipsen her da. 3 brudd og operasjon. Ja, det sto mellom operasjon og brudd. Nei, operasjon og gips, så ble det gips. Anyways, Nidal er kampklar til mandag. Er det ikke det? Ja. Da har vi Henningsen, hvis det er fint vær, og hva her er med oss, så skal vi dra opp. Ja, det synes jeg. Ja, men altså, vet du hva? Jeg oppfordrer samtidig til å komme på Nordsjøen-kamper. Ja. For der skal vi. Vil du være med, Espen? Kanskje. De har jævlig god vafler på Nordsjøen. Ja, det vet du alt om. Det vet jeg alt om, ja.
Men jeg må passe på figuren litt, rett og slett. Ja, men jeg fikser underholdningen under kampene. Passer hva? Hæ? Jeg fikser underholdningen under kampene. Ja, du sier så. Lista godt lagt. Men nå går vi til innmaten, nemlig Premier League. Du var på nytt kontor og så Chelsea-kampen. Vi så den hjemme hos meg og så Chelsea-kampen. Hvor skal vi starte? Jeg synes Chelsea, tross at ikke vi hadde godeste en Kunku til stede, jeg synes vi spilte bra, jeg. Jeg synes vi spilte veldig bra, jeg. Ja, jeg synes det definitivt. Og så hørte jeg på podcasten din, men jeg hørte på livesendingen din på Twitch i går, Espen, at du sa, det er jo ikke Chelsea som var gode. Det var Liverpool som var dårlig. Ja, det er jo på, det er måte på, da. Men jeg synes Liverpool var dårlig, ass, etter første halvtimen der. Og det var da Chelsea steppet opp, synes jeg, da. Så du konturene på nye eraen under Pochettino? Det gjorde jeg. Hva da? Det var veldig mye, ja, det synes vi var veldig gode på, var oppbyggende spillet. Det har vi vært veldig svake i tidligere. Vi har ofte mistet baller i oppbyggende spill som har ført til mye mål. Spesielt en keeper som nå har dratt, Kepa. Takk Gud for det. Men vi var veldig solide der. Og jeg må si Enzo viser 110% verdien sin med de pengene som Chelsea betalte for. Fordi han eide den midtbanen alene, tror jeg påstå. Han var helt rå. Hvem var det som meldte at Tonali potensielt kunne vært floppkjøp? Alle tre gutta? Jeg gjorde i hvert fall. Ja, jeg tror det. For å si det sånn, burde vi bite i det surreppet det? Må gi det litt. Nå må vi roe oss litt her. Det har blitt spilt én kamp. Det er 37 kamper igjen. Ja. Så vi kan ikke feige ut ennå. Så det er utrolig voksent svar av deg. Du som med Arsenal fikk 2-1-seier. Hvordan var det? Du så den på kontoret da også? Ja. Det var bra på starten. Nå er jo Timber ble skadet. Han ACL-skader som skjer i hytt og gevær. Kan vi ta det på bokmål? ACL. ACL, hva er det av korsbåndet? Heisan, det kan jeg godt på norsk, ja. Er det korsbåndet? Ja, det er det. Anterior cruciate ligament, om jeg ikke tar feil. Daven i det, altså. Det var da fælt, da. Ja. Hjelpes meg. Ok, altså korsbåndet, ikke? Ja, jeg tror, ja. Han er ute noen måneder da nå. Så også ble ikke news at De Bruyne... Kommer sikkert å si det feil. Ok, påfyllen til høyre har sagt noe. Hva er det du vil si? Fremre korsbånd. Fremre korsbånd? Ja. Ok, sier du det? Ja, det er... Nida. Det er ikke røket, det er rift om jeg ikke tar feil. Ja, det kan hende. Jeg så i hvert fall at det var ACL, og at det er snakk om 5-6 måneder eller noe sånt. Den er skjære sjøen for The Gunners, men det er også skjære sjøen for City, for De Bruyne. Hørte rykter, eller så på TV2.no. At det var en alvorlig skade. Vet vi noe mer om det? Ja, Kevin De Bruyne, eller Kebab De Bruyne, Kevin De Bunda som jeg kaller han, er fort ute i 3-4 måneder med den skaden sin. Hva sa du nå? 3-4 måneder? Ja. Ok. Ja. Jeg tror han har han opererer. Kevin fra Bryne. Jeg vil anbefale deg at du ikke fyrer på han i dag. Han har et våpen med 6 kilo ekstra med gips altså på seg. Det stemmer. Han tør ikke. Ja. Bruk den. Nei, dere fikk noen jækla reaksjoner, begge to, dere, fra forrige uke. Du slo på slagen din. Ja, ble grillet, altså. Ja, men jeg så jo Liverpool-kampen, og han virka jo ganske god, i hvert fall på starten, synes jeg. Men som jeg sa, jeg må se mer. Hva fikk du tyn for igjen? At jeg, var det ikke det med at jeg mente at Chelsea skulle komme topp 5? Ja, riktig, det er det. Vi kommer som sagt litt tilbake til Chelsea, eller vet du hva? Jo, vet du, vi skal ta litt resten av kampene også. United 1-0 i går. Har vi noen kommentarer på den? Jeg så den ikke for helt personlig. Jeg var på trening, tror jeg. Ja, ser du. Jeg har litt kommentar på den. Ok. Jeg synes United på papiret stilte sin beste elver. Manglet jo selvfølgelig Høylund, da. Men utifra hvem som har spilt og hvem som kjenner hverandre best, så synes jeg det var deres beste elver. Og jeg synes midtbanen deres var horribel. Sånn, det var ikke, jeg synes ikke jeg så noe kjemi dem imellom. Mm-hmm. Jeg likte ikke Bruno litt lavere i banen sammen med Casemiro. Og så synes jeg Casemiro så litt tung og sliten ut. Det så litt som at han ikke var helt i form. Så vi får se hvordan det bygger seg videre. Jeg tipper han finner formen. Men jeg var veldig skuffet av United, for jeg forventet mye, mye bedre prestasjon, spesielt på hjemmebane. Og Mason Mount var jo... katastrof, om jeg kan kalle det det. Nei, ikke snakket om det. Ja. Men Wolves imponerte meg mye. Utenom Kunja, da, som jeg meldte var et floppkjøp. Kunja var god. Ja, men ikke til å score mål. Nei, men fy søren han her, ja. Han lekte seg på, han tok jo ballen fra egen halvdel og bare løp gjennom hele driten. Det første du sa da var, fy fader, han tok Wolves på 17. plass. Ja,
Da jeg så dem mot United, så de var gode, ass. Ja, de fortjente å vinne, synes jeg. Jeg har kun lest det her ettertid, men hva var det som egentlig skjedde på den der situasjonen med Onana og dommerne? Det var at det var vel 97 minutter spilt på overtid der, og så var det et innlegg som ble lagt inn. Og så var det to Wolverhampton-spillere som gikk opp for å nikke ballen, og han inne treffer jo ballen, Dawson om jeg ikke tar feil. Og så er det Onana da, som kommer løpende ut på 8-9 meter og bare smeller ned han andre Wolves-spilleren. Kalajdzic, ja, han som er like høy som meg. Han fra Stuttgart, ja. 205. Broren min, liksom. Ok, ok, ok. Men så enkelt det da, skulle det vært straffe? Jeg synes det, ja. Bankers. Ok, nå har ikke vi noen United-supportere her i podden til å forsvare det. Har vi noen United-supportere som er YouTuber? Umiddelbart? Dennis Vareide, tror jeg. Vareide, guttene, ja, tror jeg er bedre. Jeg vet ikke hvor mye han liksom, hvor involvert han er, men jeg tror, jeg mener han sa at han var det. Jeg tror det er bedre selv. Gratulerer med dagen. Ikke gratulerer med dagen, Dennis, men gratulerer med å bli far. Det er hyggelig. Skål for det. Nå skal du bli faren i dag. Nei. Yeah. VM i å spore av på deg her i dag. Jeg spøker. Jeg har vel to løsunger, faktisk. Nei, jeg spøker. Jeg spøker. Klipp. Nei, men ok, vi går litt videre. Deretter Tottenham, 2-2 Brentford. Du starter med deg, Eiffel, som tar den slurpen med Pepsi Max. Apropos også produktplassering. Greit å ta med det. Du kan starte ballet du, med Tottenham, dine beste venner. Nei, jeg husker ikke så mye fra den kampen, altså, egentlig. Men jeg synes Madison var bra. Men det var en sånn kamp, vippekamp, synes jeg. Begge lag kunne ha vunnet den. Nidi, jeg ser fingeren din. Jeg var veldig imponert av, jeg meldte jo det, om du husker det. Udoji, han venstrebekken til Tottenham. Han er stortalent, veldig god. Jeg er litt usikker på uttalelsen, men jeg tipper at det uttales Udoji eller... Ja. Okay. Udoggy. Ja. Wow. Og Udoggy, ja. Men jo, jeg likte det, og så likte jeg den omskolerte rollen til Emerson. Litt som Sinchenko-Cancelo-type der. Veldig inne i banen sentralt. Det er blitt trendet der nå, med bekkene. Mange som gjør det nå, ass. Ikke Arsenal også? Jo. Arteta tok jo det fra Pep, og nå er det mange som begynner å gjøre det. United da har begynt å utforske litt på den fronten. Liverpool har begynt å prøve seg litt med Trent der. Burde kanskje invertert vi også med Reece Baby vår? Han var det i Wigan. Han ble jo årets spiller i Wigan som sentral midtbanespiller, og kom også på årets lag i championship. Vi bruker han som høyrebekk. Påfyllen til høyre, har han noe å si. Er det Wigan eller Wigan? Nei, Gud altså. Ja. Det her er årsaken til at vi har han der med nå, for han skal korrigere oss tydeligvis. Altså, han har jo til vanlig en heltidsjobb med å holde meg i bånd. Så da, han krevde det, at han skal være med på mikrofonen for å holde meg i sjakk. Har det gått bra til noen, synes du? Ja, men jeg fikk ikke noen kamera da. Det var synd. Primadonna-nykker har det også. Anyways. City 3-0. Herregud, men steike også hvor god de er. Mm-hmm. Hæ? Ja, Haaland. Bøtter en golder. Hvem har hatt Haaland som kaptein på Fantasy? Jeg. Hele til og med regimannen vår, unnskyld, produksjonssjefen vår, Emil Sagenrud også, reiste en hånd der. Ikke du? Jo. Ja, og du? Jo. Ja. Jeg har dreit i Fantasy. Dæven altså, jeg orker ikke Fantasy. Jeg lager meg et lag, og så orker jeg ikke mer. Enkelt og greit. Men til lykke med alle som har tatt Haaland som kappen, bare fortsett å holde det med det. Vi sitter seg gode, Tottenham 2-2 mot Brentford. Spennende med han der Antepastetoglu, jeg ender klart på navnet, beklager. Men da kan vi egentlig gå over til kanskje en av store temaer vi har i dag. Harry Flippins Kane har gått siden sist vi var her. Mm-hmm. Who the fuck, unnskyld, kommer til å være erstatteren hans. Jeg ga deg en utfordring før vi kom i dag. Ja. Jeg har skrevet opp en liten liste selv, og jeg vil ha med deg i kommentarfeltet på hvem skal erstatte Harry Kane. Jeg starter med deg, Eiffel, for du ser så deikende og forbanja ut. Forbanja? Ja, jeg har jo notert meg et par navn som kunne gjort noe. Jeg har jo først og fremst skrevet Richarlison, og kanskje han får sjansen nå, ordentlig. Fordi han er jo, det er jo en god spiller der, liksom, tror jeg. Men hvis jeg skal ta noen navn som jeg har skrevet opp her, da, så er det Gift Orban fra Gent. Jeg er jo veldig glad i han, og vil ikke at han skal dra til Tottenham. Er han så god? Jeg synes det. Han bøtter inn mål.
bøtta en mål i Stabæk, tok steget til Belgia, bøtter inn mål i Conference League og i ligaen. Og det er på at han bøtter inn mål på Tottenham også? Ja, det håper jeg ikke. Jeg vil ikke at han skal dra dit. Jeg er for glad inn. Ok, ok. Men jeg har også skrevet opp et par andre som jeg vet ikke om det her er rykta eller hva, men jeg bare tok noen navn. Jeg har skrevet Taremi fra Porto. Jeg har skrevet Jonathan David og Kolo Muani. Han har vært linka, tror jeg, som potensielle erstattere. Men om det er bra shouts, det er det ikke. Om det her er en god shout, det får du som eventuelt Tottenham-speider i kommentarfeltet ta og bli med i diskusjonen på. Før vi hører mer, så har jeg selv skrevet opp Gift Urbania og han Jonathan David. Det har jeg selv skrevet opp. Spent på om han tar nivået, da. David? Midi. Hva skulle du si? David? David, da. David, han er fra Canada, ikke sant? Ja, men han kaller for David, det. Jonathan David. Helsiken, altså. Jeg merker at jeg er glad at jeg sitter over bordet. Nidal, hva har du tenkt på Tottenham? Jeg har tenkt litt på, for det første, Kolomani nekter jeg tror drar dit. De betaler ikke 100 pluss mil for han. Skal man så mye? Ja, Frankfurt. Bayern prøvde seg også. Fikk beskjed om å betale 100 pluss. Men jeg har en litt sånn tasty igjen. Litt tasty. Før da? Romelu. Lukaku. Bro, jeg Lekka. Håper det skjer, ass. Fordi da får vi pengene ut, og så får de oppleve hvor jæklig dritt det er å ha Lukaku i troppen sin. Hva er så ille med Lukaku? Nei, si det. Det er en grunn til at alle lag han har vært trener for, alle lag han har spilt for, fansen hater han. Nei. Jo. Ikke West Brom-fansen. Ja. De liker Lukaku. West Brom og Anderlecht, da. Det er det eneste, ja, vil jeg si. Det kan hende. Chelsea, jeg vet at West Brom-fans liker Lukaku. Alle de er, altså de takler ikke trynet på han. United-fansen også. Han ble jo kalt Murstein-touch der borte. Det var da også et kompliment å få. Det komplimentet jeg også har fått en gang, tror jeg. Men det gjaldt noe helt annet. Det tar vi ikke inn på nå. Ok, så Lukaku. Hva med en liten shout? Ok, greit. Hva er det for noe? Jeg glemte en ting når det gjaldt Tottenham. Jeg tror også løsningen deres kan være å flytte sånn på topp og hente inn en ving. Jeg tror ikke de bør satse på å hente inn en spiller som skal score nøyaktig de målene Kane skårte. Jeg tror heller de kan finne erstatteren i troppen sin mens flytte sånn opp på topp og eventuelt hente inn en ving. Det tror jeg faktisk kan være en god løsning. Fordi markedet er ikke så sterkt eller bra der ute med spisser som de kan få tak i. Proven spisser. Jeg har jo et jokerkort å ære med. Okay. Fordi jeg har kommet med mine, de har kommet med deres. Hvorfor ikke høre med påfølgende høyre? Har du noen tankerening? Ja. Da med Firmino. Han skårer hat-trick, da. Oi. Ekspertise, sier du? Ja, det har vi hentet inn. Ja, det er ikke bare. Ja, ok. Hva som skjer med Tottenham nå, angående, ja, hørtes det at det er dreit nå, eller? På denne stolen. Ja, det er bare at skinka mi er god og svett, for det er 40 Celsius varmegrader her inne. Men jeg slapp ikke en løs annen nå. Anyways. Hvem som havner i portene hos Tottenham? For det kommer til å skje. De må gjøre noe. Husker dere når Bale gikk til Real Madrid for halsikes 100 millioner pluss. Og de kjøpte inn fader med 7 spillere eller noe. Ja. Mm-hmm. Ja, de klikket i vinkel, Lamela, Soldado, hjelp meg, kom igjen da. Jeg husker ikke. Men alle feilet. Etienne Capoue. Holtby. Richarlison. Louis Holtby? Husker du ikke han? Husker han jo. Ja. Hvem var trener da? Var det ikke Villas Boas? Det var Villas Boas jo. Det var bra å avbrette meg der da, for jeg holdt på å si noe stygt. Ja. Ikke stygt, men noe litt kinky. Daven altså, det er noe med det når vi kjører podcast etter klokka 9. Mm. Da blir en sånn annen bryter i meg, som skrues på. Farlige greier. Følte. Men, en overgang som har skjedd. Riksen. En overgang som vi er veldig glad for. En overgang som kan redde manka mi. Eller hva, Eiffel? Ja. Nei. Det er nemlig Moises Caicedo. Vamos. Klarer ikke si donde esta aquí, mi amigo. Si. Ja, vil du fylle på noe spansk? Muy bien. Ja. Financial fair play. Hvor? Ha, jeg kan svare deg på det, ass. Ok, begynner slåss. Angrip, ja. Chelsea. Jeg kan svare deg godt på det, ass. Vi har jo... Kan jeg bare si en ting? Kan vi ikke diskutere det? Det bestemmer. Så kan vi heller diskutere Caicedo. Ja, ok. Det er fair. Bra. Det er fair. Fordi jeg vet hva du skal si, og det er bare sånn at de har solgt mye, og og gir 50 års kontrakter til alle spillerne og sånn, men ja. Fervald, før vi skal gå videre på... Det er ugler i mosen.
Det er ugler i mosen, og jeg digger det. Espen, før vi går videre på Caicedo-overgangen, vet du nettspend, hvem som har brukt mest penger i sommer? Nettspend? Ja, det er vel Arsenal, tror jeg. 200 millioner. I minus. Ja. Vi, med det garasjesalget vi har gjort med spillerne våre. Men du kan ikke, hør nå, la meg få, du kan ikke si i minus. Hvis du ser på verdien i laget, så er Arsenal det laget PL med mest verdi i laget. I hvert fall var det det. Jeg vet ikke om Chelsea kanskje kjøpte seg forbi nå, men Arsenal var the most valuable team in the world. Dere har kjøpt dere opp i den verdien nå da. Det er ikke sånn men, dere bare har funnet dem på gata liksom. Saka, Martinelli, Smith Rowe. Det er mye spillere som har høy verdi som har blitt hentet billig i Arsenal. Ja, han siste der har slitt mye med skadestakker. Ja, han er god. Han var god før han ble skadet. Er han rev nå? Nei, men han har ikke helt kommet seg til den formen han var i. Han får ikke helt sjansen heller da, dessverre, fordi Martinelli er jo broken. Ja, han er ganske broken. Jeg så, herregud som han jobber! Ja, den der assisten han sier her. Ja, den vil jeg snakke om senere, men ja, siden du nevnte det. Den assisten tør jeg påstå kanskje er topp tre assist i runde 1. Altså, gjennom hele PL i år. Jeg trodde du skulle roast den og si at det ikke var meningen eller noe, men nei. Jeg backer. Slapp av, boys. Ta det utenfor, ok? Ok, tar vi det utenfor. Kan vi snakke om Caicedo da? Ja. Kan vi snakke om hva slags innvirkning han kan ha for Chelsea anno denne sesongen her? Ja. Nidal, jeg bare ser på deg, Tommy, å si. Fyre gang. Ja. Jeg tror Enzo er den som er mest glad av alle. Fordi nå har Enzo spilt i en litt annen rolle, som han egentlig vanligvis ikke spiller. Den rollen han vil få nå, eller den rollen han egentlig burde ha, er jo en mer kreativ, fri spiller på midtbanen. Helst i en treer. Som han var i Benfica, var veldig god der. Jeg tror at det kommer til å gjøre mye... Jeg tror folk kommer til å se enda bedre ting av han. Vi så jo kampen nå, da spilte han i en tor sammen med Conor Gallagher, og da var jo rivgjerne på midtbanen, det var jo klasse faktisk, Gallagher. Men jeg tror det kommer til å bli veldig bra med den trioen, i og med at Nkunku er skadet, så jeg tror jeg derfor også tenker kanskje å kjøre en 4-3-3, 4-2-3-1, som tror jeg kan passe han ganske bra. Det har du helt rett i. Jeg får jo for min egen del Makelele Ngolo-vibes av karen her. Det er generasjonsskiftet igjen på denne midtbanen som skal være ryddebisha vår, som skal gjøre at Enzo kommer til å brillere, som gjør at stopperne får ekstra sikring. Jeg tror overgangen her kan faktisk være stor forskjell på om håret mitt rykker eller nei. Ja, det er det eneste jeg tenker på. Det er overhovedet ingenting annet jeg tenker på enn håret mitt, Espen. Vi har jo signert LFC nå. Hæ? Lavia, Fernandes, Caicedo. Hvordan alverden kan jeg ta en reservasjon der? Reservasjon? Ja, vi har jo... En engel på meg. Forkortelse? Ja. Hvordan kan jeg ta den... Hva heter ordet igjen? Du må bare følge med på Twitter. Du må følge med på X. Referanse, takk Emil Sagenrød. Neste gang så bytter vi mikrofonen. Det kan jeg ikke i hvert fall. Herregud, referanse. Hvordan kan jeg vite det? LFC er referanse, bro. Bro, det er jo all over X, eller Twitter, som Henning sier. De har jo gitt dobbelt, som jeg postet altså. Dobbelt dagger til Liverpool. Vi har tatt Lavia og Enzo, så håper jeg å si. Caicedo. Men apropos Caicedo, annonseringsvideoen. Jeg fikk tårer. Grein du? Ja, jeg felt en tåre. Det var så... Nei, Espen, grein du? Ja, ikke grein, men jeg felt en tåre. Sånn, jeg gråt ikke. Det kan være du rusk på i det. Nei, jeg felt en tåre. For grunn av... Jeg har jo alltid hatt lyst til å kunne gjøre min egen familie, eller foreldre, stolte på den måten. Og kunne begynne å bli egen snart. Å se moren hans være så stolt, og liksom, dette er det vi har snakket om hele tiden. Jeg kan ikke drive og klikke på etter podden her, Mette. Jeg begynner å grine på podd, ok? Det kan vi dra til noen par uker, ikke sant? Espen, jeg må også... Ja, jeg spurte helt av. Veldig fin historie, Nidal. Men det gjorde jeg litt rørt, faktisk. Det er ikke kødd. Mm. Espen, Caicedo. Ja? Vær. Biased. Hvordan var det igjen? Biased, ikke biased. Nei, biased, så er jeg... Biased, så er du... Da favoriserer du... Si du her på Chelsea, da. Biased Chelsea, da favoriserer du Chelsea. Ja. Da vil jeg bare gi litt mer taltid til Henningsen. Ja. Unnskyld, Henning. Du kan bare si unbiased, eller være objektiv. Ok, kan du bare være objektiv på Caicedo nå? Ja, han er god an. Han kan gjøre Chelsea... Nei, Chelsea mangler jo en DM. Så det kan være en bra match. Jeg vil se han spille før jeg liksom... Jeg har sett han spille fotball før, selvfølgelig. Men jeg vil se han i Chelsea, da. Det er mye press.
Det er mye press. Prislappen er vel ny britisk rekord? 146 millioner pund, var det ikke det? Herregud, med Henning. Med tillegg. Ok, Nidhi. Ja. Hvorfor må du si det på den måten med Caicedo? Hva? Du ba, det, ikke bare Caicedo, men alle Chase-byder. Ja. Han er god, han. Ja, men han er jo god. Han var god i Brighton. Det er en spennende spiller. Han er ung, han er lovende og jobber som aldri før. Kan jo til og med spille litt høyere bekk, og han er jo versatile. Og jeg har troa på at han kommer til å levere, for han er en sånn type spiller som bare gjør det bra uansett hvor han spiller. Ja. Så, men jeg har lyst til å se litt før jeg liksom sier åh, han er verdens beste, han har vært 150 millioner, ass. Nei, det var ikke det. Det var bare den der... Han er jo god, han. Det var liksom ja, tonefallet. Hva skal jeg si, sånn, da? Ja. Han er jo god, da sier jeg. Han er god, han. Migrenetabletter. Jeg har det med forrige. Det er en kjensgjerning, det her, altså. Ja. Hjelpes meg. Men det her, en annen... Åh, nå skal jeg prøve å være litt petaforisk smart her. En annens brød er en annens død. Nei, hvordan var det uttrykket der? Vi må legge fra oss de der... Petaforisk? Var det petaforisk? Det du sa jeg petaforisk? Petaforisk. Jeg skulle være en sånn ordsmed jeg rang her nå. Metaforisk? En annens død er en annens brød. Ok, jeg tror det er veldig feil hvordan det der blir gjennomført. Men det jeg prøver egentlig å si da på veldig godt bokmål her, er... Det gikk jo til helsikken med Liverpool nå, på grunn av Caicedo. Ja. Fordi, som vi har som vårt store topic i dag, gutta krutten, slapp nå av da, man. Yes. Det er jo at Liverpool må signere noen. Fordi du sa selv, Espen, Chelsea var ikke gode da Liverpool så rabba. Det sa du. Ja. Hva er det Liverpool må signere? Defensiv midtbane. Ja. Det er så viktig, og de må ha en fysisk DM som kan bare stå der og snappe opp alt. Du skal si noe, eller skal du juble? Nei, jeg har en. Ok, ok. Han nevner defensiv midtbane. Jeg mener det beste de ville gjort. Per dags dato. Altså, de kan glemme Valverde og Tchouameni. Det er en sånn drøm når du sover om å få tak i spiller. Men det, hadde jeg vært dem, så hadde jeg payet pengene for Joao Palinha fra Fulham. 28 år, da. Jeg har han også på lista mi, men han er skadet nå. Ja. Det er Bajsetic også. Ja. Så det er liksom... Vil de ha en som er skadet? Vil de kjøpe en spiller nå som er skadet? Ja. De trenger jo det nå. Ja, jeg er enig. Men han er, jeg er enig, han er sinnssykt god på linja. Mm. Og det passer bra i Liverpool, tror jeg. Ja. Det er bare det at han er skadet som liksom holder et par andre navn foran. De er jo, har jo forhørt seg med Kone også. Ja. Men han også har jo vært skadet. Han er jo på vei tilbake nå. Jeg tror han hadde sin første treningsøkt i går, tror jeg. Jeg så. Ja, det kan hende. Men ja. Det er ikke så mye defensiv midtbane. Jeg føler ikke det er så mange der ute som er ledige, som automatisk vil forsterke dem. Nei, jeg har en som jeg tror kunne vært veldig bra for Liverpool, og det er Sangaré fra PSV. Og han var rykta rundt 35 millioner eller noe sånt. Det tror jeg er et bra kjøp. Altså, jeg synes han er en ganske kul og god spiller. Aldri vært mer enig med deg, Espen. For jeg selv har tatt Sangaré som min spiller som jeg mener Liverpool må signere. Hvis jeg ikke henter han der, så tror jeg det kan være en dårlig sesong for Liverpool signere. For McAllister, herregud, jeg synes han er god. Ja. Så noe greier på Twitter, da, hvor var McAllister? Bro, McAllister er god. Men han er ikke god som DM. Nei, han må høyere opp, ja. Ja, ja. Han må opp, ass. Og de må ha en sånn ryddebikje på DM-en der, men, ass. Men var ikke... Jeg mener jeg så Sangare var på vei... Eller det var en klubb som hadde forhørt seg. Jeg mener PSG hadde forhørt seg. Ja, jeg tror PSG hadde forhørt seg, ja. Hvor, men hvis Liverpool har jo... De burde bare få tak i han, spør du meg. Ja, men, 25 år. Hit the prime snart. Problemet deres er jo at de har jo fortalt hele verden at de har 110 millioner å bruke. Ja, så folk blir dyre, ja. Ja. Henningsen, jeg ser at du bare åler deg. Har du et godt forslag, eller? En god lokant. Hvem ga han mikrofonen? Ja, det er min feil. Det. De trenger en ryddig gutt. Han var flink i Chelsea. Og så vil du at han skal gå til Liverpool? Vet du hva, Henning, da kunne like godt sagt. Kjøper Jordan Henderson tilbake. Det var en god idé. Det var en god idé, ja. Kan de ikke det da? Det kan de sikkert. Herregud. Ok, da bare kommentere, boys, angående om vi skal ha med påfuglen til høyre her videre. Det var faktisk mitt forslag. Ser jo her nå at de skaper litt latter og moro, da. Gjør jo det. Det er litt av charmen på det, tror jeg. Han er jo brutteren, så det er koselig. Henning er brutteren, ja. Det kan du si. Men ok, da tar vi et veto, da. Jeg vet ikke hva veto betyr. Men skal vi bestemme oss da, boys, på at det er Sangare som spilleren Liverpool må kjøpe. Jeg synes det.
For han er svær, og han er liksom... Jeg tror han tar PL. Jeg hadde kjøpt Palinja, ass. Han er proven i PL. Ja, men det er den skaderisken, da. Jeg vet, men han er ikke langtidsskadet. Jeg vet ikke hvordan skadet. Jeg mener, han var skadet. Ja, jeg mener jeg leste at han skulle komme tilbake i starten av september. Og Liverpool har, om jeg ikke husker feil, så mener jeg Liverpool har et all right kampprogram de neste kampene. Så jeg tror de egentlig vil greie seg i, ja, burde det i hvert fall med den troppen de har. Riktig, riktig, riktig. Det er jo utrolig interessant å kunne høre fra dere Liverpool-supporter også. For igjen så fant ikke jeg en Liverpool-supporter som var YouTuber som kunne være med. Adrian må jo ha med en gang. Det er klink, bøssen. Det er innertid at vi må ha med Adrian en gang. Ja. Sikkert for de bangene styr i drift, men det får bare gå. Henning Mytte, han punget. Ja, det fikser vi. Det fikser vi. Så Adrian Bøste, du. Slide into DMs etterpå. Anyways, Sangare er spilleren Liverpool må gå for. Klink Vieto. Nå har jeg skrevet opp litt småting ellers her. Fordi, ja, det har jeg glemt å snakke om. Jeg skulle jo egentlig komme med en liten rant, med kampen mellom Everton og Fulham. Har du også noe du vil si der? Jeg vil bare si at jeg hadde stort sett rett, men jeg mener jeg står på mitt her med Everton. De var best i kampen, men Neil Mopay må jo være den mest forhatte spilleren der ute, mener nå jeg. Han er jo så irriterende. Jeg tipper at du har en del ord på han. Jeg må bryte inn, altså. Mopay, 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 Pai! Min Pai? Mopay, hateren. Jeg må bryte inn, ass. Jeg lagde helgen Kolkegruppen Vi som hater Neil Mopay. Og fordi jeg betta nok peng på en bong. Husk 18 års aldersgrense på det. Jeg tar alt her på egen risiko. Jeg la inn en peit bong. Alt godt i orden. Everton skulle vinne mot Fulham. Jeg sto der og skreik. Henningsen var helt davsjuk ved siden av meg. Lå og sov ved siden av seg. Jeg vekket han 3 ganger minst. Om ikke mer. Ja. Ja, ikke, om ikke mer. Da, så slukte han også, jeg. Jeg vekket han hele tiden, fordi Neil Mopay, han var så dritt. Og Bernt Leno, dere skal aldri solgte, ass. Nei, men det er jo, ja. Vi har jo en god keeper, også, synes jeg. Ja, apropos keeper, gratis med ny keeper igjen i dag, også. Ja, det er en syk deal, ass, synes jeg. Ok, får høre, jeg vet ingenting. Det er 3 millioner loan deal. Hæ? Oh, ja. Med opsjon på 27 millioner eller noe sånt. Ok. Hva gjør Bournemouth nå på keepers siden? Bournemouth? Hvor kjøpte den fra? Brentford. Hvem er det du har kjøpt? Kepa? Hei, nei, nei. Nei. David Raya. Nei. David Raya. Kan vi få han på muten nå, eller? Brentford har hentet en ny keeper da, i sommer. Flekken. Ja, han er faktisk... Flekken? Flekken var ganske god. Flekken. Hvilken flekk? Elsker han på FIFA, ja. Er det en keeper som heter Flekk? Nei, han heter Flekken. Nederlender. Mark, er det ikke Mark Flekken, jo, eller noe sånt? Jo. Mark Flekken. Å, nei. Bare roast han, please. Oh. Roast. Du kan ikke sitte og le bak det der. Da begynner jeg å le også. Ikke sant? Mikrofonen på Henningsen. Det er kanskje det smarteste valget vi har tatt, eller det aller dummeste. Det kan som dere sagt, bestemme. Det kan dere bestemme i kommentarfeltet. Da har vi egentlig sånn gått gjennom egentlig PL-runden. Er det noe mer jeg har glemt som jeg burde husket på nå? Jeg har jo en ting jeg vil snakke med, men det er ikke PL da, men ja. Jeg vet hva det er. Ja. Okay, bare fullfør det nå. Neymar har dratt til Al-Hilal, boss. Ja, jeg gråter. Jeg gråter. Det var fælt minus å grine. Det gjør vondt. Neymar. Ja, ja. Det er favorittspilleren min. Altså, han tjener, det skal sies da, han tjener 5 euro per sekund der borte. Så ja, tenk deg hvor mye det blir på en 7-minutters driterunde. Men ja, det er kjempetrist, fordi han er 31 år, dro til, han fortjener så mye mer. Altså, jeg har sett dokumentaren og alt sammen. Jeg skjønner han ut fra hans ståsted, hvor mye press og hvor mye hat han har fått, unødvendig hat. Men jeg tør å påstå at det er kanskje den verste overgangen i historien, når Neymar drar fra Barcelona til PSG. Tenk da, hva ville du gjort, Johan, hvis du var Neymar, og Messi, jeg er Messi, sier til deg, du, jeg skal hjelpe deg med å vinne Ballon d'Or innen 2 år. Du har MSN. Beste laget per nå. Jeg kunne være meg selv nå, ikke sant? Hva jeg hadde gjort. Ja, hvis du var Neymar. Ja, ok. Hvis jeg var Neymar med min personlighet, så hadde jeg lett dratt til en bondegårdsklubb nede i Saudi, fått det jeg hadde fått der, og kunne bare drete på alle mulige Saudi-spillere med bind for en øya. For det kommer han til å gjøre nå.
Ja, det var fælt mye rust du har i øya. Eiffel, kom inn og gjør det her nådeløst. Hva tenker du? Jeg har ikke så mye tanker rundt Neymar-greiene. Nei, driter det du. Ja. Du driter så lang tid, da. Jeg synes Neymar er kul spiller, selvfølgelig, og sånt. Men han, det er så mye skader, og jeg tror han bare trenger å liksom få ro av seg litt, ass. Ja, forresten, Neymar har tjent over 10,5 tusen euro mens vi har tatt den podcasten her. Hvor mye har han tjent? 10,5 tusen euro. Har han tjent 10 gardiner? 100 000 kroner. Han tjent 100, han nesten tjent en banan for at han faen har vært her på podcasten. Mm-hmm. Han har ikke hørt det. Jeg kan prøve å sende han DM og få han litt. Jeg vet ikke hva jeg sa det, så angående produktplassering. Vi, alle gutta har jo vært vårt leskemiddel. Vi driver og sutter i oss klokka 10 på kvelden på en tirsdag. Jeg skal bekrefte, jeg skal egentlig ikke ut med, sorry Logan, I'm very sorry. Men jeg fikk jo en DM av Logan Paul da, om han kunne være distributør for... Drikkepartner er ansvarlig for podden. Ja, stemmer det. Case har også FaceTime med meg. Ja, nå hører du alt sammen. Nei, men nå sporer jeg, beklager. Vi skal jo selvfølgelig holde det her utrolig seriøst. Vi er en utrolig seriøs pilotpodd. Som sagt, boys, hvis dere vil ha det her ukentlig, og vil ha den på Spotify, og du kan høre en del stemmen her i øra mens du er på vei til ting, si ifra i kommentarfeltet, fordi vi er oppe og nikker. Eller hva, Henningsen? Ja, vi er det. Det er sånn. Det hørtes som en person som var lei, altså. Ja, vi gjør det. Skal vi ta en break? Ja, hvorfor ikke vi tar en liten break? Så en liten break har vi tatt. Vi har fått konkludert hvem både Tottenham må få signert som spiss, og hvem Liverpool må få signert. Det er det. Nå har vi liksom på diverse agendaen vår. Det har jeg også sagt til alle dere på Snap som følger meg der, at dere kan komme med seriespørsmål. Det kommer vi tilbake til. Og for mer spørsmål, bli med i fremtiden på det. Anyways, jeg vet hva jeg har som fun fact denne uka her. Hva da? Vet dere om Akur Adams her? Ja. Lillestrøm-spissen som var stekende så god. Mm. To kasser i Ligue 1-debuten sin. Var ikke det produksjonssjef? To minutter brukte den. Og han kom seg på Team of the Week i Ligue 1 og to kasser. Hjertelig irriterende at han drakk nummer 8. Enig. Er det bare meg? Ja. Nei, det er ikke bare det jeg mener. Okay, nei? Det er fordi det er krise. Ja. Det er ballekrise. Jeg husker Zlatan, en gang way back in the days, hadde drakt nummer 8 Inter. Mm-hmm. Så kanskje han tar en sånn liten... variant av det, og hvis det er sammenligningen at det er Zlatan, da kommer han til å ha en jævla kul karriere. Hadde ikke Rooney 8 også? God shout, my man! Det hadde han bedre. Rooney hadde 18, ja. Nei, 8, ja. Ja, det hadde han. Det var når han var spiss, var det ikke det? Yes, helt riktig. Han spilte jo litt midtbanen, men det var senere. Det var senere, ikke? Lampard også hadde 8. Herregud. Ja, men jo, Akur. Akur Adams, han... Ja. Det var jo trist, fordi de mistet jo seieren på overtid. Motepiller? Ja, motspiller. Og du følger såpass med? Ja, jeg følger med på de fleste, stort sett alle ligaer, ass. Hva? Avhengig av fotball. Mm. Ja, men anyways, det er kult at jeg til og med Lillestrøm opplegg på meg i dag kan gi skjæra til Akur Adams og Lillestrøm. Den satt langt inne å si, men det får gå igjen skjæra til mottaket i media. Real Madrid, vi går litt over til det spanske. Militao langtidsskadet, og Courtois langtidsskadet. Hva slags innvirkning har det på... Hvem som vinner av liga, tror dere? Jeg tror det kommer til å påvirke dem litt, men jeg har en underdog der, ass. Ja, jeg vet ikke, men det er noe med det Atletico-laget der, som de er jo kjent for å ha den der støgge, fæle, drøye spillestilen sin med Simone, men etter første halvdel av sesongen i fjor, og det de virker å fortsette med nå, så er jo det, de spiller jo dritbra fotball, og Memphis Depay, kanskje rundens mål i alle ligaer. Det var så sexy å se den kula gå i høyre kryss. Eiffel, vet ikke hvor mye følger med på spansk fotball? Veldig lite. Jeg synes La Liga er ganske kjedelig. Hult, da. Men jeg tror Courtois har mest å si for Real Madrid. Ja. Fordi han, det er downgrade. Det er ikke heppet inn der, altså. Det er, ja. Så du hva han skrev på Twitter, eller hva Kepa sa på pressekonferansen sin? Det der med at jeg håper jeg gjør det så bra her i Madrid at jeg blir her. Tro meg, på vegne av oss Chelsea-fans. Det håper vi også. Ja. Jeg tror han er ferdig uansett, ja. Fordi han er ett år igjen når han kommer neste år. Og vi alle vet hva som skjer når Chelsea spiller ett år igjen av kontrakten sin. Kastet på dør. Jep. Kastet på dør. Så er vi bare klar, det skjedde, ja. Da har vi fått Chelsea med en ting til felles. Her så har vi fått keeperen vår. Det er jo deilig å se at vi endelig har fått en keeper som går ut og plukker. Ja, sier du det? Ja. Jeg er jo så lei av at hver gang det er et dødball, innkast, frispark, hva enn det er, så bare
keeperen vår bare blir i mål. Ok, riktig, riktig. Ja, det registrerte ikke jeg. Vi har jo noen andre overgangsrykter. Hva skal vi predikte der? For det er en uke til vi samles igjen på ny podd, og dem som ser mest på ryktene tirsdag klokken fuckings 10:30 på kvelden. Pacueta til City, tanker? Ja, jeg ser den faktisk. West Ham prøver å hente Kudus, men Paqueta, 87 millioner, avslått bud. De vil ha 100 pluss mil. Det er sykt, de summene som er ute og går. Men jeg tror Paqueta kommer til å bli veldig god i City, fordi ja, Pep og de tierne sine tekniske spillere, han ser på Phil Foden og de der, KDB, det er, ja. Tror du skaden med KDB nå gjør at det blir mer iverksatt, den overgangen der? Det tror jeg. Ward Prowse? Jeg vet ikke om det er bekreftet, eller om det er here we go, som du sier, jo. Men er Ward Prowse til West Ham da? Ja. Mm. Ja. Kling? Hvordan fall verden vet du det? Når jeg researchet episoden. Hva er fuckings det mest sakskyndige du har sagt hele dag? Det står i notatene. Ok, ok, cool, Henning. Ok, men det er bekreftet altså. Ja. Det er bra overgang. Ja. Hæ? Men det er litt synd at den ikke har prøvd seg på topp 6-klubb, holdt på å si. Er dere litt enige i det? Hadde den ikke fortjent det? Ja, men jeg vet ikke, jeg føler West Ham kanskje kan passe han bra, ja. Ja. Får han litt sånn sentral rolle, sikkert, og så... Men han blir gammel nå da, så jeg tror ikke han kommer til å få oppleve å spille i Arsenal sitt, i Chelsea, Tottenham. Nei, Tottenham er jo skjønt. Han er ikke, jeg synes ikke han er god, men han er ikke helt der oppe, synes jeg da. Mm. Så du klødder deg... Ja, jeg har alltid hatt sansen for Ward Prowse, jeg synes han er veldig god. Altså, han er ikke den mest sexy spilleren å se på, men jeg tør å påstå at han fint kan stå for 9-10 poeng til et lag i sesongen hvert år, med de dødballføttene og frisparkføttene han har. Så det er en veldig bra overgang, men når vi snakker om West Ham der også, der tror jeg United-fans også er ganske irriterte, at Harry Maguire-dealen er off. Det er jo synd for United-fans. De har jo nesten sagt at de kunne kjørt han til stadion til West Ham der, og fått den overgangen over. Men han ville jo ha 8 millioner for å kunne forlate United først, før han i det hele tatt... Det er jo derfor dealen er av, da. Eller off, på grunn av han ikke har greid å løse. Har du fått visst det her av denne skildene du snakket så høyt og varmt om forrige uke da, eller? Du snakket så mye høyt og varmt om denne skildene du hadde. Ja, ja, skildene mine er... Dere skulle bare sett eksen min, eller Twitteren min. Den er helt råden på skilder. Det sa Nidal, ikke Caspian Olanti, håpfullt. Du, skal vi gå over til et CS-spørsmål? Det begynner å runde en time på podden nå. Skal vi begynne å gjøre litt det? For det kan bli mye morsomt, altså. Mhm. Yeah. Jeg skal bare først gi en shout-out til han vi møtte på parkeringsplassen på vei hit der. Martin heter han. Ja. Husker du det? I Stoke-drakt. Det er stilig. Det er rått, ja. Det er fadre meg stilig. Det hyller vi. Ja. Charlie Adam. Og Ryan Shawcross. Han irriterte meg, fordi han pleide jeg i... Ja. Han fikk så mye gule kort, det hadde han på Fantasy før. Ok. Så han fikk så mye minuspoeng. Jeg hater Ryan Shawcross, jeg også. Han skadet Ramsey en gang. Jeg stemmer det. Han så knakk legen hans. Ja. Så det var fortsatt litt sårbare bitter. Ja, så har jeg sett Arsenal Stoke faktisk IRL for det mange år siden. Det var en opplevelse. Peter Crouch og Shawcross. Og Shawcross ble bua hver gang han hadde ball. Fortjent. På grunn av Ramsey-endelsen? Ja. Ok, riktig. Ok, vi går rett og slett til første spørsmålet. Mats Norby, jeg må også gi en kjære til deg, Mats Norby, for han er han som kommenterer alltid Michael Ollis på alle karrieremodesidene jeg gjør. Han skal til Chelsea nå. Mest sannsynlig. Nei, det er ikke mest sannsynlig. Er det Herbie Gau? Det er... Så sier here we go. Eneste som jeg mangler er at papirene blir skrevet denne. Også, utrolig hva den kontakten snakket Nidal kan, altså. 35 millioner utkjøpsklausul betalt. Olise har blitt enig med Chelsea om kontrakten. Det eneste som mangler er at han bare flytter til andre siden av byen. Riktig. Uansett, Mats Norby, han lurer på rett og slett om vi har noen endringer i tipset angående vårt tabelltips etter første gameweeken nå. Er det noe umiddelbart? Du sa det i sted med Wolverhampton at det skulle du aldri ta på 18. plass. Ja, jeg tror ikke Wolves... Jeg tror jeg har satt dem på 18. faktisk. De må opp. De rykker ikke ned hvis de spiller sånn som de gjorde mot United i hvert fall. Men hvor høyt, det har ikke jeg tenkt på. Mm. Det er gøy å spørre deg om. Har Caicedo-overgangen noe innvirkning på topp 7 Chelsea-greier? Kanskje de går over Villa. Fordi Villa så ikke... Men det er ikke noe høyere enn det, nei. Du leker med illen, Effol. Anyways, det er fortsatt en del måneder til buskvett på enten deg eller meg. Men, på 16, Newcastle, de så bra ut. Ja, fy søren, de så gode ut. Isak der. Blir stor sesong for han, tror jeg.
Ok, skal vi gå videre her. Simen Svensrud. Han spør meg, ok, hva er det du vil? Jeg fikk ikke sagt hvem unnskyld, Lindahl. Jeg har endelig på tabeltipset mitt, jo. Men jo, ja. Aston Villa skuffer meg. Ok. De tror jeg kanskje faller litt lenger lavere enn jeg hadde. Men igjen, det er første kampen, men ja. De har jo også fått noen skader. Og så har de fått inn Nicolo Zaniolo. Ja, oh, det jeg skulle si. 100 millioner. Nei. Ja, men jo, de som vet, de vet Roma karriere-referanse. Unnskyld. Simens Venstre spør meg om han skal klippe manka. Mest sannsynlig aldri, fordi Chelsea kommer over Newcastle. Ok, her kommer Oscar Nilsen med en. Hva tenker dere om vingsituasjonen til United? At de ikke leverer optimalt, og at ingen skiller seg ut fra de andre, med unntak av Rashford selvfølgelig. Har vi noen kommentarer på vingsituasjonen til United der? Ja, jeg skjønner hvor han vil den, men Garnacho kommer til å bli bra, men han er ung gutt, så han trenger tid. Han har jeg sansen for. Han hadde ikke sin beste prestasjon i beste kamp nå i går. Men når det gjelder Rashford, så er jeg litt sånn... Jeg føler han er veldig sånn selvtillitsspiller. Når han har selvtillit og er på, så er han veldig god. Veldig god, ja. Men han er for mye svingete. Sancho, føler jeg... Han er wavy spiller, men det er noe som skurrer der. Altså, jeg vet ikke helt. Jeg vet ikke om det er spillestilen eller noe har med saken å gjøre. Jeg vet ikke hva... Jeg synes ikke det ser ikke bra ut i hvert fall. Jeg tror spillestil har en del å si på Sancho. Mm-hmm. Fordi i Dortmund så hadde han jo overlapp på bekken, som kom på utsiden av han. FIFA-taktikk nå. Ja, og det er jo ikke så ofte i United, enda i hvert fall. Nei, ikke på venstre. Den prøver seg litt, men jeg tror Sancho kan, altså, han er jo god i fotball. Ja, ja, ja. Men det må skje et eller annet med et eller annet for at det skal klikke, altså. Ja. Men jeg er spent å se da, fordi de har jo Høylund som er på vei tilbake fra den skaden sin, og som må bli fit. Ja. Da føler jeg egentlig de må ha litt annerledes vingtype hvis de skal kunne... Fordi han må jo helst bli matet. Jeg føler Anthony og Rashford er mer sånn kontringer og kutte inn og skyte selv. Så jeg er litt spent å se der den endringen de må gjøre taktisk her, eller om de har tenkt til å gjøre noen endring der i så fall. Ja. Fordi, nei, jeg er ikke sånn som for Anthony, ass. Nei. Jeg likte han litt i Ajax, fordi han er... Han er kul å se på, liksom. Han underholder. Ja. Gjorde i hvert fall det i Ajax, men jeg ser ikke hva han er så veldig god på i United. Altså. 100 million fidget spinner, beklager for at jeg sier det. Men. Ja, det er... Han må steppe opp. Mm-hmm. Og det er fort å steppe opp høyt. Klar. Det kommer sånn noen skudd og noe bra noen ganger, men det er alt for sjeldent. Ja. Og klart holde for EFL her. Det vi egentlig runder litt av med på CD-spørsmålene er fra en som heter Ludvig. Han spør, det er ganske random, for det er et litt morsomt spørsmål. Hvem er den heiteste dama dere har møtt IRL? Altså kjendiser. Har du umiddelbart noe? For jeg har kommet på umiddelbart den. Skal jeg starte? Jamen, som jeg tenker. Ja. Astrid S på bussen, på hjem. Astrid S, her er man. Steiker på meg med. Kommer ikke på noe. Nei, ok. Som jeg har møtt? Ja, sett da. Møtt på. Sett. Jeg har ikke peiling. Ok, jeg kan klikke si Astrid S. Det er noe steik. Hadde jeg sett henne, så hadde du sikkert hørt det her om. Ja. Ikke få der til 18 pluss på nå, nei. Ok? Hold det unna. Tone okay. Damli Åberge. Jeg spurte, har du med Tone Damli Åberge? Ja. Apropos hun, jeg husker Nicky Bille der. Har du husket noen? Ja, Nicky Bille, ja. Nicky Bille var rå, ass. Han begynte å sjekke henne opp midt i kampen, han, mens hun så på Rosenborg-kamp, var det ikke? Ja, han rystet som fy, ass. Han var kar, ass. Ja, det var bror, ass. Ja, jeg får en strenge pekefinger fra produksjonssjef Emil her. Det betyr at han må begynne å runde av. Skal vi ta oddskupongen for runde to? Og da sier jeg det som sagt, boys, oddskupongen. Om du ikke vil tjene penger, så går du for tipsen her. Jeg kan starte ballet, for jeg har vært for ille forberedt. Nottingham mot Sheffield United. Nottingham vinner. Liverpool mot Bournemouth. Liverpool vinner. Fulham Brentford. Uavgjort. Wolverhampton Brighton. Brighton. Luton mot Burnley. Utsatt. Tottenham. Man United. United. City Newcastle. City. Villa Everton. Villa. West Ham Chelsea. Bro, Caicedo-effekten. Chelsea vinner. Palace Arsenal. Fullfør. Kan du si, jeg har ikke forberedt det her, kan du bare si, så sier jeg hvem som jeg tror vinner. Du kan få arket mitt. Ok. Da sier vi Nottingham, Sheffield, der vinner Nottingham, Liverpool, Bournemouth, Liverpool. Vi har Fulham, Brentford, der tror jeg Fulham tar det.
Så har vi Wolves Brighton. Der setter jeg sier U i den nå. Luton Burnley utsatt. Tottenham, Man United. Der sier jeg også U, uavgjort. City, Newcastle. Der vinner nok City. Men Newcastle har som regel spilt ganske bra mot City. Men siden City er hjemme, så tar vi City. Aston Villa, Everton, Villa, West Ham, Chelsea. Chelsea, Crystal Palace, Arsenal, Arsenal. Nidi, avslutte. Nottingham, Sheffield, uavgjort. Liverpool, Bournemouth, Liverpool-seier. Fulham, Brentford, Brentford-seier. Wolves, Brighton, Brighton-seier. Luton, Burnley, utsatt, men Burnley-seier. Tottenham, United. Der tror jeg United spiser dem, ass. 2-0. Melje. Vrenger de, eller? Ja, vrenger de inn i tørktrommelen med Tottenham. Følte det, altså. City Newcastle. City seier. Aston Villa Everton. Aston Villa. West Ham Chelsea. Caicedo. Chelsea. Palace Arsenal. Der har jeg egentlig lyst til å si U, fordi det er vanskelig der, men jeg vet hva, jeg skal ta en sats og si Palace tar poeng mot Arsenal. Takk. Og det her er som sagt ikke det du skal gå for hvis du vil tjene poeng. Og husk 18 år pluss. Anyways, jeg tenker at vi kan runde av, for det har faktisk blitt, det er ikke kødd engang. Klokken er kvart på 11 nå, tirsdags kveld. Henningsen skal redigere der. Takk til deg. Takk til som vår gode mann, eminente Emil Saglenrud i Megapixel for produksjon. Takk til dere, gutter. Nå skal jeg rett hjem og løpe intervalla. Vi grinder. Efol, er du gassed? Hæ? Herregud. Vi snakkes på oss. Og takk til Mottak i media for lokalet. Og der kommer du endelig på plass. Mottak i media, tusen hjertelig takk. Dere gjør dette virkelig. Og hvis du vil ha mer, ja, bare kommenter hvis du har på Spotify. Ciao! Adios! Ha det! Klasse, boys! På badet. Alt en tulling, altså.